Hallo alle sammen. Hjertelig velkommen opp en ny episode med Flowering Island. Fiji. Fiji. Ja, nå er jeg her, ja. Her, ja. Med et hardt liv. Og her skal jeg til noen av dere, ja. Kjør nå. Nei, hva? Jeg ser noe, vet du. Jeg er oppe på huset, jeg. Jeg tror bare jeg skal bygge hus, ja. Nei. Det var Liv sine huset våre. Hva var det du sa nå? Jeg mutet alt. Det var Livs til huset vårt. Hæ? Det var Livs i huset vårt. Livs? Blar. Blar eller sapling? Hva sa jeg da? Du sa Livs? Ja. Er det det i huset vårt? Det var det i huset vårt. Altså, du mener du det her som er oppe her? Ja, det er samme tre. Blar. For det du skal lure på. Nei, det har vært tre da. La meg tenke her. La meg tenke. Oi, det burde ikke være nok Guardian der med at vi lar en rustning. Tenk litt dette ut. Ja, det var det. Så kan vi gjære ut hele stedet vårt. Gjære det ut? Ja, det er jo masse tre. Ta mye cobblestone rundt den, ikke nå. Cobblestone? Nei, vi må lage gjære da. Nei, nå er jeg ikke tom for tre, nå er jeg ikke tom mer. Vi skal kanskje gjøre det, først. Ja, og der vi må lyse opp stedet. Ja. Men det hjelper ikke. Joho. Ja, kanskje så vidt. Åh, helikopter! Vent litt, Jan, jeg må sjekke på det. Helikopter? Hvor? My journal. Wow! Dæven i meg! Er det? Det kom ikke et stort helikopter, det fløy bare noen 20-40 meter over huset vårt. Det er jævlig stort. Kult. Åh! Oi, skjelt! Det var skikkelig bra. Det her var det vi skulle på. Nei, vi skulle gjære det rundt øya vår. Ja, ikke noen cobblestone. Nei, curl. Har du noen curl? Kan han gjære det rundt, liksom ta gjære det rundt? Ja. Ja. Men har du noen cobblestone? Nei, curl. Curl? Jeg trodde vi har noen curl, ja. Nei, da må vi lage curl. Vi bruker fullt tre på det, da. Hæ? Men tre skal bruke opp på gjerder. Hva skal du med curl, da? Du må da lyse opp litt her, da. Du kan finne litt curl, da. Finne curl? Har du noen tre? Nei. Åh, mot mamma på meg. Hørte det, da. Nei. Har du noe bone meal? Bone meal? Nei. Nei, det var fem her. Bare på vekse opp til trea. Ok, YOLO. Det er masse liv. Nei, ikke det. Men... Er det for noe rart trea? Det er masse liv som er 1300. Jeg så det der, så. Nei, men her? Ja, nei, her er trea. Jeg fant det. Jeg har noen økse egentlig til å lage det, ja. Jeg har det. Ok, nå skal jeg ta tida, husker jeg. Ok. Ja, dæven i meg, det må du gjøre. Dæven i det. We don't have any wood. Yes, we have wood, actually. Hva er det ment å gjøre? Å lage øks. Åh, det er jo ikke øksa mi. Jeg har et eple, da. Åh! Drømme gubb. Jeg har aldri tenkt på gjerde opp stedet vår, så vi aldri dette ut med verdifulle ting. Ta svarte skogen, jeg. Nei, det er fire endermans her, da. Åh, creeper! Åh. Jeg hører det. Ja, det er enda, men herregud, så mange endermann her, da. Vi må komme til nether, da. Ja, dæven, det må vi jo. Dæven i meg. Du. Det er mitt annen. Vi kan lage en portal på en annen måte, da. Hva sånn da? Hvis du bare har en bøtte. Åja. Det visste jeg. Hvordan skal jeg gjøre det? Åh, så mistet jeg tre, da. Hadde det mye? Hele åtte, eller? Åtte planks, tror du? Åtte... Ja. Åtte woods. Woods, faktisk. Woods.
Woods, what the woods? Oh, krepegubbe! Nei, men hvorfor er du her? Han er en creeper rett under her. Jeg tar den. Hvor mange liv har han da? Ja. Nei, det sprenger nå. Men... Her. Jeg tok den. Men... Det er litt skikkelig ondskap som lei. Jeg tok den. Du har ingen sticks heller, da lager du en sticks først. Vi trenger sticks og tjerne, ikke sant? Ja, masse sticks. Ja, vi hadde så mange. Og dæven i meg skjedde der. Ja, det var meg, ja. Da har jeg laget en fence. Ah, nei! Hex! Oi, det er en endermann. Gud. Jeg tror han er Enderman, tror jeg. Gud. Skavne med clay. Gud. Nei! Ender! Nei. Åh! Jeg lever. Det høres ikke jeg får meg hjemme nå. Åh. Åh, faen. Åh, her er en himmelgang inne i huset. Den er litt. Gikk ned der og var siste gang, ja. Nei, det endrer gud bitter så på meg. Her ser jeg YOLO. Jeg vet ikke om det blir verdt det. Nei! Har du det? Unnskyld. Nei, jeg glemte pickaxe. Jeg skjønner gitter. Og det var ikke meningen, altså. Åh, der ja. Frihet! Friheten gjør oss beruset. Nei, jeg må komme opp at fader, og jeg har litt kebler her. Nei. Jeg tror du har litt annet vei ned, jeg. Det er også rar vei. Må hoppe ned hele tiden. Ja, hvorfor har vi ingen veier? Vi er så noobs. Like, egentlig så er vi det. Da har vi noen tre, jeg må lage meg øks. Oi, jeg sier ingenting enda. Er det oppe her? Friheten gjør oss beruset. Da-ba-da-ba-ba-di-bu. Ba-da-bo-ba-ba-bam-ba-ba-bi-ba-ba-ro. God helg. God helg. Ok, jeg vil ha litt fence der. Ja, takk. Fence? Jeg vil ha tre. Men... Jeg har gjort så mange lekker du har. Hva gjør det rundt? Den kan på nå. Jeg har hatt ny bare lage stengjerne. Går det da? Cobblestone gjør det, ja. Hva synes du det da? Jeg kan lage det, ja. Så vi har ikke ubegrens. Vi har ikke ubegrens. Jeg kan ta... Hvor har det vært noen? 60. 60 stenhjerder. Men... Wall er det her da? Ja, men det må bruke som gjør det. Åh! Pass deg! Åh, han skremte meg! Nei, så du på den du nå, da. Prøv å ta den. Jeg fikk greve deg, høl, ned hit. Nå hvis jeg er under to blokk, så er greit antaus. Vet du? Nei. Hva vet du du sagt til meg før? Oi, det var en spengt en creeper nesten. Ja, det er en bakhus, altså. Der da. Nå, ja. Men jeg har satt litt tilbake, at... Åh, fuck! Men... Er det noe, da? Nei, jeg trodde jeg skulle dø. Kan jeg gitt å gjerde rundt? Jeg kan hjelpe deg, ja. Hørte ikke hva det er, liksom? Rundt hele øya. I hvert fall den der hula. Der har vi det neste ganger. Gå inn i hula, og gjør det først der. Og det er en baby-zombie. Det er en baby-zombie, det er jo. Baby-zombie. Vi har en enderpøl da. Wow. Har vi en Eye of Ender som har fått akkurat da? Og det var i den der innrammet gjerne, eller innrammet... Innrammet gjerne? Nei, det var ikke bildet på veggen. Så gjorde vi bildet. Stemmer. Gjorde vi? Ja. Kan jeg ikke huske. Minus. Yeah! Jeg gjør litt finere her og lager noen trøpper ned og legg. Ned at det blir her. Du har du pickaxe selv? Vi har en chest, den kan jeg sikkert ta med den. Men det er jo den, at du har laget den ut av tre. Tre? Nei, til tre, jeg mener cobblestone. Jeg har laget to, ja. Ja, takk. Nei, heksa! Du, jeg er med heksa for nå. Wow, stygg også.
Var det like hår? Nei, hår. Jeg er sikker på det var hår. Ja, du. Nå er det tørnet på denne søen her også. Jeg kjem. Ja, du må nesten gå nå, jeg dør! Dør du? Baby zombie. Oi, hva er det meningen? Hvor er du da? Jeg er nede her. Kjem du ned snart her? Prøv å finne deg. Kom ned i hula. Finne på der! Hvor er du da? Andre til etter veggen. Veggen? Her lagt vegg. Å, Halla. Halla. Skal jeg få en pickaxe? Nei, jeg har rundt hele jeg for å komme meg. Hvem er det også? Ja, skal jeg få en pickaxe til? Ja. Om to hvis du vil. Jeg trenger bare en av min. Lag to, ja. Fy søren, treppet vår er så stygg. Det er stygt her, men. Det er ikke stygt her. Det her må vi ordne på. Prøver. Oi, jeg var da ødelagt. Ja. Åh! Dæven! Få ta noen ting, jeg har hatt en farm der på hver en stand også. Farm? Ah! Jeg holder på døra nå. Nei. Fy faen, jeg datter til verden. Åh, elev! Hæ? Jeg fikk tak i vattnet. Datt verden en elev? Ja, elev. At jeg må svømme oppover her. Da har han ikke en liten stygg trøpp først, da. Kan du utvide den senere? Jeg dropper. Hvorfor det? Så du kan lure på? Nei, der er jeg noob. Hvorfor ellers? Da går jeg på siden, da drukner jeg. Nei, jeg har ikke druknet hvis du har merkt det. Nei, jeg har merket det. Jordrustning skulle ha gått an. Jorde? Jordrustning. Er det for noe liksom? Rusten langt av jord. Ja. Men det var en god idé. Ja, det synes jeg også. Kanskje ikke så veldig gjennomtenkt, men ja. Men... La en liten strøp her, ja. Hvorfor rinner vattnet hit, egentlig? Jeg vet ikke. Det er skikkelig bra. Det var en redd liv. Han redd livet ditt. Der er du, ja. Jeg sier det ridden, jeg kan ta det bort. Ja, gjør det. Var det sprengt der? Alt sprengt, det er meg... rart. Nå greier det. Tom. Men, kan du slutte å slå meg en styrk? Fyrtyrk! Du, hvor lenge har vi finnet nå? Ikke noe lenge. Men hvor lenge da? Snart 15. Ja. Men, kan du slutte nå? Etter hardt liv her. Er det? Hit the ground too hard. Jeg har dittet meg til sånn da. Det er rustningen din kan rinne da. Nei. I vattnet, jo. Er det noe vatten her da? Nei, det var vatten jeg tok akkurat bort. Jeg tok da bort vatten igjen da, men. Åja. Ah, du gjorde så stopp å rinne ned, ja. Ja. Tok du bort, så du sluttet rinne ned. Tok du bort vatten helt, du, eller? Nei. Nei. For det kan du ikke gjøre, da. Det er vatten her. Det er vatten. Åh, jeg fikk en Snapchat. Den må sjekkes på etterpå. Snapchat? Tok du en? Er du gammel, eller? Hæ? Snapchat? Der, jeg skjønner ingenting. Men det er du, da. Åh, da har du gjort like fin trapp der, du, da. Hvor er trappa opp? Det, har vi vært her? Åja, der, vi er her nå, ja. Jeg visste det burde vært en gang, ja. Følg deg hit. Nå fortsetter du med trappa det her. Ok. Hei, Ove. Det er farmen vår oppe, jeg har ikke sjekket på den, ja. Men han går ut med pumpkin-huet, da. Da kan det endre blant Shouse. Kan vi slå den for deg, egentlig? Ja, vi kan slå den, ja. Men dem kan til Shouse. Eller vil den bli til sinte, hvis du sier på den. Jeg ser hei ut, Ovis, da. Men nå må jeg kjappe meg, nei, nå må jeg kjappe meg, for jeg skal gjette. Jeg må lage den trappen her, den er så veldig fin, men... Friheten gjør meg beruset.
Ja, men da gjør vi en fin etter hvert. Ja. Da er jeg klart her. Utseende is not the most important thing in the beginning of the journey. Men da må vi nesten fjerne gras her, da. Er det vegen ned og turen, egentlig? Det er ned her, da. Du, jeg har hørt turen her. Hva er ned, alt høyre? Ja, den er ned her. Her er hula. Ja. Jeg har jeg lager litt fine vei. Har du en pickaxe jeg kan få? Nei. Nei, vent. Lager en litt finere trapp ned. En spiraltrapp. Men... Alt som er på Minecraft, det skremmer vettet til meg hele tiden. Det, vi må lage cobblestone generator. Det er sånn godt tomt cobblestone. Jeg har hatt noen lava, da. Ja, men det må være lava en sånn, ja. Der har det hatt mye cobblestone, da. Er det? Ja, det er jo. Å, fy faen, jeg er så dum. Hele øyet har lagt av cobblestone. Ja, nettopp. Hva har du tenkt, egentlig? Jeg vet ikke. Jeg tenkte jo da, det er helt tatt nesten min, ikke lenger. Tenkte jo ikke lenger. Og der er de med melon. Hvordan har du etter det? Hvordan har du etter det? Oh. Vet du etter på alt da? Nei, jeg skal bare etter alt. Vi gjør det med om til seeds. Vi kan plante. Ja, jeg gjør det akkurat. Ok. Men jeg tenker vi ender episoden her, ja. Bra. Da kan jeg gå og etter. Kan du ha etter pumpkin? Vi kan ha pumpkin på etter det. Ja, det er godt å ha etter rå pumpkin. Nei. Mm. Men for dere som ser på, kan dere ikke huske å trykke, trykke faktisk. Husk å trykke. Husk å trykke like på videoen. Og så husk å trykke, subscribe. Og så husk å... Og dæven i meg den hele tiden døren her. Men dæven i meg. Husk å... Nå! Det er masse nye trær her. Husk å trykke på subscribe-botonen. Boton. Å, dæven! Åh. Ja. Det var alt for i dag. 3, 2, 1. Cash out! Meh!